En fest? Jeg snakket med Takia om å samle seg her som en unnskyldning for å slippe noe jobben min som blomstertitting i år. Du inviterte han hit? Åh, kom igjen. Ikke se sånn ut da. Han er en grei kar. Ok, greit. Jeg får visst bare takle det da. Takle det? I en hjelp kan jeg ringe noen av vennene mine også. Noen venner? Som i noen fra markedet? Nei, drager. Ikke bekymre deg. De er drager med gode manerer. Hvis du sier det så. Jeg er hjemme. Velkommen hjem. Hei igjen der. Velkommen, vær så god og stig på. Jeg er ikke velkommen i det hele tatt. Det må være du som er Kanna. God kveld, du. God kveld. Kult, en goth lolly. Hvor er vennene dine? De burde være her snart. Ja. Et øyeblikk til bare. Fafnir, vær så snill og arranger deg selv og se ut som i bildene jeg sendte deg. Kjære Fafnir. Denne verdenen er stappfull av alskens trøbbel. Gir meg lyst til å ødelegge den. Kobayashi, dette er min venn Fafnir. God kveld, hyggelig å møte deg. Det der kaller vi en formell sosial hilsen. Formell sosial hilsen? Et meget magisk sett med ord som lar til og med generte folk hilse på andre. Toru, nå nettopp fikk jeg en veldig fintlig aura fra han. Jo vel, det er jo mulig at han misliker mennesker en smule. Han er en forbannet drage som har voktet over skatten sin siden eldgamle tider. Hvor lenge? Inviterte du flere? Dette er den siste. Toru! Heisan! Lenge siden siste! Kobayashi, dette er Quetzalcoatl. Hyggelig å treffes. Lukoa holder lenge. Hvorfor er det sånn at alle drager er så digre? Hæ? Bare glem det. Hyggelig å møte deg. Jeg er Kobayashi. Er det noe i veien? Gikk du ut i det antrekket? Ja, hvordan det? Altså, antrekket ditt ser litt billig ut. Hva? Lyst til å prøve? Når du får til å kutte dem, rygg unna. Sånn, ja. Og du kan ikke løpe inn når du gjør det i angrepet. Prøv igjen. Bra jobba! Du klarte det! Nå ignorer den skattekisten. Det var en etterligning. Ja, ah, du døde. Han er jo helt hekta. Før så pleide Toru nesten aldri å smile. Må være takket være deg. Men jeg er jo bare et helt vanlig menneske. Den jenta der har aldri hatt noe normalt i livet sitt før. Ikke bare henne heller, men vennene hennes også. Du, Lukoa. Jeg er takknemlig overfor Toru også. Jeg pleide ikke å smile så mye jeg heller, faktisk. Selv om jeg aldri ville sagt det til henne. Det var det, maten er klar. Greit. Ok, la oss spise. Drikker du, Lukoa? Om jeg drikker? Det gjør jeg, men da må jeg sjekke til forbannelser først. Forbannelser? For en stund siden ble Lukoa drevet ut av statusen sin som grinne, takket her en brennevin som en alliert hadde forbannet. Og i sin fulle tilstand gikk hun til lillesøsteren sin og... Ikke fortell det da! Drager har vist ikke så veldig god bakgrunner, de. Som jeg sa! Når du kommer til hovmestre foretrekker jeg at de er middelalderne! Du får meg til å gjøre feil. Nei, nei. I det siste er det unge å sjekke med djevelske hovmestre som har vist at de er gode på sin egen måte. Jeg sa hold opp. Hun er en helt annen person når hun er full. Ja. Dem, forstått? Du, frøken der borte, bli en stuepeke! Hæ? Tar du også? Men jeg er jo den allerede. Jeg har sagt det før, det der er bare cosplay! Har du klage, kan du kle av deg? Hva? Fafnir, jeg er nødt til å se en annen vei nå! Slutt, jeg kan ikke se! Men det er jo mulig! Nei! Vi kan så strepp! Pokker! Hva?